Jeg har vært redd før. Skikkelig dødsredd. Det var likevel ingenting mot det jeg følte akkurat nå. Foran meg stod det ei feit og diger kloakrotte. Den kikket nysgjerrig på meg, med svarte øyne. Dyret rynka snuta og lukta ut i lufta. Jeg visste hva den lukta. Og nå kom den nærmere, med små rotteskritt. Jeg kunne skimte skarpe tenner i munnen dens. Men det var ikke denne rotta som gjorde meg så vanvittig redd. Det var alle de andre. Lukka jeg opp døra, visste jeg hva som ventet meg. Det var ingen enslig nysgjerrig i rotte. Det var tusenvis av dem. Rotter med skarpe tenner og all verdens sykdommer. Rotter som spiste søppel og badet i kloakk. Rotter som gikk etter mennesker. Rotter som fulgte etter meg. Bare meg. Utenfor var det 3 etasjer ned. Det var ingen steder å gjemme seg. Jeg var fanget. Det finnes øyeblikk. Man bare må tenke gjennom livet. Ta en opptelling, selv om det slett ikke passer. Jeg hadde opplevd alt for lite. Jeg var alt for ung. Dette var et sånt øyeblikk. Frykten for at dette kunne være slutten raste gjennom meg. For jeg innså at alt som ville hende etter dette kom til å bli verre, mye verre. Det skjedde ting med meg som jeg ikke kunne forklare. Et menneske skulle ikke lukte som meg. Selv om jeg ikke kunne sanse det med egen nese. Rundt meg var det ivrige rotter i glassbur. De små gummiaktige snutene snuste ut i lufta. Rottene været meg. Jeg fikk lyst til å skrape lukten ut av huden, klore meg til blods. Men jeg visste at det ikke ville hjelpe. Jeg vurderte å kaste en av glasskrukkene på rotta, men besinnet meg. Jeg måtte tenke. Men det var noe med øynene til rotta. Som den så inn i meg. Hva tenkte den nå? Kunne jeg forstå hva som foregikk i hodet dens? Det var som en tjukk masse rant ute i korridoren. Og denne massen var levende. Det var tusenvis av rottepoter som tassa ivrig mot linoleumen. Da krafsa de på døra. De ville inn hit, inn til meg. Jeg kunne drept kloakrotta med et knyttneveslag mot hodet. Jeg tror jeg hadde det i meg. Men jeg gjorde det ikke. For det ville ikke hjelpe. Det var for mange av dem. Dørhåndtaket vibrerte. Hele døra skalv av vekten fra rottene. Gå vekk! Jeg ville ikke klare å holde dem ute. De var for mange. La meg være i fred! Rotta på benken så mot døra. Den visste at rottehordene ikke ville gi seg før de kom seg inn hit. Selvsagt hjalp det ikke å rope. Ingenting hjalp. Jeg orker ikke mer! Skrek jeg. Det var helt sant. Tiden var i ferd med å renne ut. Og nå hørte jeg stemmen til en desperat mann ute i gangen. Han som var enda farligere enn rottene. Han som ville gjøre kort prosess med meg. Han som ikke hadde bruk for meg lenger. Hva gjorde jeg nå?